Så var det oppgave 5. Og jeg skulle lage sånn et sammendrag for alle flyturene fra den aksesoppgaven. Og det første så står det at topp- og bunnmargen skal være 4 cm, venstre marg 3 og høyre marg 2,5. Det endrer vi på oppsett, marger og egendefinert. Og topp skulle være 4, bunn skulle være 4, venstre 3 og høyre 2,5. Og så skal vi bruke spørring K fra oppgaven for å hente informasjon ved hjelp av funksjonen for masseutsendelser. Og det gjør vi ved å velge mottakere, bruke en eksisterende liste. Og velge aksesoppgaven og den spørringen det gjelder. Kravet er at det skal stå omsetningsrapport i topptekst og dagens dato. Og dagens dato setter de inn der. Dato og klokkeslett. Og så skal det benyttes flettefelt for selskap, flyplasskode, altså destinasjon og reisedato øverst i sammendraget. Og så skal det brukes minst én gang for tur-ID, by, land, flytype, halenummer og omsetning. Og måten de setter inn, når de først har lagt inn denne lista, så kan de sette inn flettefelt herifra. Og det setter seg inn der du har markøren. Så skulle det beskrives om turen var lønnsom. Hva om omsetningen, altså hvis jeg forhåndsviser, hvis denne omsetningen er over 25 000, så var det lønnsom. Og var den lavere, så er den ikke lønnsom. For å få til det, så går vi inn på regler og hvis så ellers. Så hvis omsetning er større enn eller lik 25 000, så skulle det stå for eksempel denne turen var lønnsom. Og hvis ikke, så denne turen var ikke lønnsom, for eksempel. Eventuelt en frekk beskjed som finner en annen plass å fly, eller sånn. Da får jeg jo den opp 2 ganger. Så hvis jeg blar bortover i forhåndsvisning, så ser jeg at her er det ikke over 25 000, og da kommer den andre teksten opp. Og det var oppgave 5.